Ja, god fredag, folkens. Her kommer fredagsvitsen. Det var denne blondina som gikk til legen og sa at hun hadde et problem med musa si. Ja, hva det som problemet, sa legen. Nei, det jo litt pinlig da, sa hun, men jeg tror at det gror frimerke fra Costa Rica ut av musa mi. Ja, dette må vi få sjekke. Mens han undersøker henne, plukker han ut flere og flere papirbiter, og etter en liten stund rister legen på hodet og sier, «Jeg kan si deg at dette ikke frimerke fra Costa Rica, men at jeg anbefaler deg å ta av merkelappen på bananene heretter.»